forløsning og løses ut. Så enkelt kan det gjøres dersom en er en manet. Dersom en ikke er en manet, kan slike ting fort ta litt lengre tid. Sigrid Auge vil bli sett og finne kjærleiken. Vi hadde tenkt å si det til deg. At vi bare var kjæreste. Det bare skjedde liksom. Faen! Trine Jung skulle aldri bli mor. Skal du ha med babyen hit da, tenker du? Jeg kan godt ta med ammetelt hvis det er det. Agnes Kalvatn kjenner døden nærme seg og får dårlig tid. Nå, Agnes, skal du endelig få møte sønnen din som du adopterte bort. Og Kåre Tryvle jakter på det autentiske. Hun var inautentisk. Kjærligheten hadde blitt inautentisk. Ja, det blir deg. Går det bra med deg? Ja, jeg står og griner til bildet av et fjell. Hvorfor ansatte du meg? Det er straffbart å diskriminere gravide i ansettelsesprosessen. Vi har slike forelskingssymptom. Plutselig så bryter det ut i kyss, liksom. Ja, kyssa han? Sigrid, han er jo 100 år gammel. Jeg tror kanskje jeg vet hva jeg skal levere til utstillingen, ja. Giving birth. Jeg får det ikke til. Det føles bare så godt. Å ta grep om sitt eget liv. Hun kom hit. Det kom det.